For innlegget. Takk for kompliment. Når det gjelder kvinner i bestyrelsen, så ja, vi utlyste et mål for en tid tilbake fordi at det danske samfunn har valgt å ta en litt annen approach til dette med kvinner i bestyrelsen enn mitt fedreland, Norge. Og jeg, som jeg har sagt tidligere, jeg skriver overhovedet ikke under på den norske politikken med kvotas. Vi må gjøre det som er rett. Jeg har tidligere sagt her at vi er stolt av denne bestyrelsen i dette firmaet. De har gjort en kjempejobb sammen med ledelse og medarbeidere fra 2008 og fram til i dag, fra å få et firma som var på kne til å bli et suksessrikt, ambisiøst, resultatdrevet firma. Og for å få til det så må vi ha en diversifisert ledelse, bestyrelse, organisasjon. Og det er ikke bare kjønn, det er color of the skin, difference of opinion, det er alt i bredeste forstand. Og vi er totalt committed til å gjøre dette her rett. Vi var ikke innstilt på å også utskifte noen i bestyrelsen, fordi at vi hadde en bestyrelse som fungerte veldig bra. Omstendighetene tilsa at for, jeg husker ikke, Helene, to år siden, så måtte vi se etter en ny bestyrelsesmedlem. Det vi gjør, det er å definere profil. Hva er det vi trenger? Og så går vi til et searchfirma, og så sier vi, gå rundt hele verden og se hva dere kan finne av rett profil på personer som matcher dette vi leter etter. Og vi sier også, vi skal ha kvinner på listen. Men av det jeg sagt, så velger vi den beste. Punktum finale. Og det er det vi har gjort nå med Ronica, som vi kommer til å snakke om tidligere. Det er det vi gjorde med René. Da Nils sa at jeg ønsker å tre tilbake, så gikk vi til et globalt searchfirma, og så sa vi, gi oss kandidater, også kvinner, vi skal ha kvinner på listen. Men vet du hva? René var den beste, og da kom vi til å velge René. Den businessverden vi lever i, den er tøff. Det er konkurranse hver eneste dag, og hvis vi skal ha performance som dere som aksjonærer ønsker, så må vi ha de beste. Jeg har sagt det tidligere i denne forsamling at jeg er stolt av hva jeg klarte å oppnå i mitt tidligere liv i farmasøytisk industri med å få fram ledere bredt diversifisert. Jeg tror i vår globale markedsføringsorganisasjon så hadde vi 60 forskjellige nasjonaliteter representert. Vi gjorde en kjempejobb med å få frem kvinner i ledelsen. Men realiteten er at du knipser ikke med fingeren. Det tar tid, og du må jobbe bevisst over lang tid. Det er klart at vi er ikke fornøyd med at vår ratio har gått tilbake til 14%. Men det skjer. Vårt mål står klart, og vi jobber bevisst. For å gi deg et eksempel, da Helene Barnekow kom inn i bestyrelsen, det første hun sa, jeg vil gjerne være mentor for unge kvinner i denne organisasjonen. Da har vi sagt, flott, supert. Jeg er sikker på at Ronica kommer til å si det samme. Vi har et mentorprogram som vi ikke er fornøyd med. Vi kan gjøre det bedre. Vi har en jobb å gjøre med å få til mange ting bedre for kvinner. Vi føler at vi har ganske fleksibel arbeidsordning med hensyn til arbeidstid for å gjøre det lettere for kvinner. Vi gjør veldig mye, og vi kan sikkert gjøre mer, men vi kommer aldri til å utnevne en kvinne til en ledende stilling hvis hun ikke er den beste for stillingen. Men igjen, med alle rekrutteringer
internt for ledelsestillinger, så sier vi, vi skal se kvinner på listen. Som sagt, dette tar tid, og vi skal jobbe med det. Det andre som dere må huske på, beklager, jeg kommer tilbake til, jeg kom fra farmasøytisk industri. Farmasøyter, hvis du gikk på farmasøytskolen for 10 år siden, 15 år siden, 20 år siden, hva var det som var på farmasøytskolen? 90% kvinner. Det er klart det at da er det mye lettere for farmasøytisk industri å få utviklet kvinnerepresentasjon. Hvis du tar den teknologien som vi er avhengige av, og det teknologisettet som vi jobber med, og du går tilbake til samme tidsperiode, og du går på universitetet, og så ser du hva var profilen på de mennesker som studerte her, da vil jeg påstå 90% menn. Så det er den verden vi lever i. Dere som aksjonærer har min bestyrelsens, ledelsens commitment på at vi er dedikert, og vi skal gjøre så godt vi kan, og det er fint at du registrerer at vi har nått vårt mål angående bestyrelsen tidligere enn utlyst. Jeg kommer ikke til å gi deg noe nytt mål nå, for vi har ingen planer om å bytte ut noen flere, og det er ikke måten vi jobber på. Jeg håper inderlig at jeg kan stå her om 1 år, 2 år, 3 år, og så si at hvis du ser på ledelsen, så har vi klart å få frem flere kvinner, for de kvinnene vi har fått frem da, de skal jeg love deg, de er gode. Ok?